Du som mette liten fugl, sang vi så fint, synger de fremdeles når de skal spise, stadig vekk synger de den hver dag faktisk, men jeg er ikke en liten fugl, jeg er stor, jeg er feit, og under huden bor det bare mye fett, mye ekkel, kvalmende fett som bare blir mer, og det blir bare mer for hver eneste bit jeg spiser, hver eneste bit jeg spiser av mat jeg egentlig ikke skulle hatt, mat jeg ikke vet om jeg bør spise, men spiser likevel, selv om følelsen etterpå gjør at jeg ikke greier å bo i denne kroppen, ikke egentlig greier å bo i denne kroppen, men likevel gjør det fordi jeg ikke har noe valg. Nei, jeg har ikke noe valg annet enn å bo i denne kroppen som må ha mat. Ja, den må ha mat, hvis den ikke får mat, virker den ikke. Men hodet mitt registrerer bare ubehag, stort ubehag når jeg spiser. Så hvorfor spiser jeg bare mer, enda mer, selv om jeg ikke har godt av det, ikke greier å ha det i kroppen, ikke vil ha det i kroppen? Hvorfor spiser jeg det, selv om jeg kanskje trenger det, eller ikke, for jeg vet ikke, alt er bare uklart. Alt er uklart når jeg har spist, for når jeg spiser, da tenker jeg bare på om jeg skal spise eller ikke. Og mens jeg spiser, lurer jeg på om det var en spesiell god idé, for det kunne vært noe annet, kanskje noe magrere, kanskje noe mer fornuftig, eller kanskje jeg ikke skulle spise det i det hele tatt, for jeg vet jo ikke engang om jeg fortjener det. Og når jeg spiser, så tenker jeg bare på dette ene, hvordan kjennes det i kroppen. Men det er ikke helt sant, for på et vis så ser jeg verden gjennom et slør, og det er ganske fint og ganske greit, men jeg vet at det skal ikke være sånn. Nei, det skal ikke være sånn når jeg spiser, for egentlig trenger jeg maten for at kroppen skal virke og fungere og gjøre sånn som jeg vil og sånn som den skal. Men når jeg spiser noe annet enn det jeg tror jeg kan spise, og som jeg har planlagt, eller hva som helst, kjenner jeg bare ubehag. Dårlig samvittighet, at det legger seg inne i blodårene, på innsiden av huden, på innsiden av strupen, ganen, hodet, hjernen. I hver eneste tanke, i hver eneste følelse ligger maten der. Hver eneste bit av maten ligger der, i strupen, ganen, hodet, hjernen, hver eneste tanke. Hver eneste følelse, ja, der ligger den, og jeg skulle ønske det var annerledes, men det er det ikke.